litt lett foran her å komme. Det er veldig lett. Ja. Du kan falle ned. Der. Tida. Hvor fort ser vi da? Litt mye bølger. Vi går opp med 25, yes. Inn mot selv bakka. Etter å ha vært tatt et slag. Ja, han har kommet gjennom skyene. Er det en mer enn lille der? Går det? Det blir sånn ny sånn kjør rundt YouTube-film, at de går rett på grunnen, eller? Tatt da, venner du? Nei, det er bare sånn. Det dukker opp båter og sånt, nei.